Kan jeg fortælle dig en hemmelighed? Jeg altid syntes, at landet deres er vakkert og forstyrrende. Da kom jeg som barn, fortalte de meg historier om skapninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsatt i Tyskland. Jeg savner familien min så veldig. Så nå er jeg her igjen. På jakt etter de monstrene i skogen. For 3 dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept og vi fanget dem. Vi vet at noen er der ute. Bare fortell meg hvem det er. Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men da du bør bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva ditt anlegget gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det er flere soldater der ute. Du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler deg å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen. Folket ditt skaper et monster. Her, i denne bygningen, fatter du? Fiender forut. Oder?
Sie mussten kurz vor unserer Ankunft. Ich hatte ein schlechtes Gefühl, dass sie mein Vater schmeichelt. Sie hätten sich wahrscheinlich ohnehin nicht mehr lange gehalten.
Mutter ein Gesicht wie ein... Mein Kopf auf den Stoß. Ah. Jeg trengte den her. Warten konnte, war sie es nicht mehr. Und ihr?
herkommt, gibt's noch Laufen hier. Større enn jeg trodde. Ja.
auch mit einem alten Pfarrer anlegen, wenn er könnte. Er war noch nie richtig im Kopf. Thank you.
Basis! Habt ihr auch den Augen verloren? Rakete! Ihr macht die Entdeckung! Du! Ein verdammter Feindsoldat! Du machst die Entdeckung!
Wir haben Kampfgeist! Direkt an dich, verdammt! Jeg er i feil etasje. Mamma, hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Vi kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du med en nøtt og stopper det. Kom igjen. Følg meg. Hva har skjedd? Skadet til deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg er for verdifull for han. Hei,
flere soldater. Vi må unngå dem. De burde bare dra. Hvor skal vi? Vi må finne noe viktig. Følg meg. De leter etter oss. Vær klar. Skynd deg! Tyskerne, de kommer! Bare et par sekunder til! Det kommer flere. De må dra. Nei, vi må finne ut hvor de oppbevarer. Hvorfor det? Dette er ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe dem fra å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Du må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenfor. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua. Hallo! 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 H
Im Inneren der Basis! Lastebilen. Nå med sjansen. Bort! Før de kommer til Grønbu. Jeg følger etter dem. Dette vår vei ut. Jeg får ikke styr! Hallo! Och kommandon! Solveig! Det är kommando. Det är dotter mig. Mina tårta! Lastebilarna. Inte en droppe. Förstår du? Thank you.
Granate! Ah! Ah! Ah!
mamma. Solveig, du må gå. Jeg gjorde dette for deg. Du må dra. For din sikkerhet. Mamma, ikke gå. Du må överleva. Vi trenger deg, mamma. La meg bli med. Våkna opp! Solveig, våkna opp! Som du kan se av de vedlagte dokumentene, er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny, forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på dotteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vannet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Thank you.
De laster tungt vann over lastebilene. Jeg må sørge for at ingen lastebiler drar herfra. Der vannet. Sie sagt nur, die Liebe ist wie Champagner, die Ehe wie Kopfschmerzen und die Scheidung wie Aspirin. Thank you.
Körper. Die Bastarde fertig! Machen wir was die Teufel! Das sind sie! Jeg har ikke mer ammunisjon. Det her de distribuerer tungtvannet. Denne kommer jeg til å trenge. Hast du meinen Regenmantel gesehen?
De laster tungtvannet over i lastebilene. Jeg må sørge for at ingen lastebiler drar herfra. Denne kommer jeg til å trenge. Bordsteinschwalbe, wenn ich sie sehe. Und du... Hä? Ich... Halt sie nachsehen! Come on.
Søren, ikke nå! Bare to steder igjen nå. Og metalldør vent mot havet. Thank you.
dokumentene nevnte noe om under bakken. Den metalldøren. Det her. Jeg må ødelegge alt.
Der kaien. Tyskerne er oppe og varer tungtvannet der. Det må være kaien som ble nevnt I planen. Thank you.
Handgranate unterwegs! Ihr werdet bald tot sein! Ich hab sie verloren! Der kaien. Tyskerne oppe var det tungtvannet der. Geht's nur mir so oder werden die Rationen kleiner? Nein, passt schon fest. Wir werden danach. Du wachst auf und deine Brieftasche ist leer. Der große Kamin zum kleinen Kamin? Du bist doch so jung zum Rauchen. Was? Immer was Neues. Thank you.
wenden! Seid vorsichtig, verdammt! Wir sind mal auf weite Bunkchen. An alle Truppen, Rückzug zum Bunker. Wir müssen das schwere Wasser wegschaffen. Thank you.
andre skal til Tyskland. Du vet hva du prøver å lage med, da? Monsteret. Det et våpen. Mamma. Ja, monsteret et våpen. Men hva skjer hvis russerne lager det før oss? Eller britene? Dette en makt, vet du. Du kan ødelegge oss alle. Hallo? Verdammt! De sind hier! Helt tomt. Patrouillen im Bereich. Wir brauchen
Jeg er så stolt av deg, Solveig.